Hei tid, så vi atter her vi en nudgenparti av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparten av Gjerstamål. Og atter det for jeg spiller Paul, hva vi hånden ligger av hjertet der. Ja. Ja, vi var jo i fyrre brev og sørst, da. Tja Petre, ja, og så också om det 17 brev och tacka från början av här då, hvis du vill läsa från första versen, ja. Ja. Det kan jeg godt. Her stender Simon Peter, tjenere og apostel Jesus Krist, til de som har finnet som og dyrabøre trygg som vi rettvise gods og frelser okkara Jesus Krist. Nøye og frigjør fattelig til og markfalt i lot og kunnskap om god og herre okkara Jesus. Alt i høyre til lov og godsøtta hever goddomlige måter hans giv i okkon, vi kunnskapen om han som kallar i okkon vi dård og kraft syne. Her vi hever han giv i okkon henne største og dyraste lyfte, fyrir tid vi taimon skulle få lot og goddomligere natura, ta de flutja bort fra spittlene og i heimenon som kommer av gjernd. Ledger tikkun tog just eina vi, og i tryggtikkara at visa dikt, og i diktene kunnskap, og i kunnskap no frahalt, og i frahalt no tål, og i tål no godsøtta, og i godsøtta no brauer kærleika, og i brauer kærleika no kærleika til ødl. Ta i hetta finst ja tikkun og eikast, leder til at tikkun ikkje standa, ikkjesleis, etla ofruktbør, og i kunnskapen om Herre okkara Jesu Krist. Han og ikkje hever hetta blindur, stutskiktur, han hever glømt, rensanina fra hinn og gamle syndonsynum. Ledger tikkun til en meir eina vi brøver at gjera kall og utveljing tikkara først, ta til gjera hetta skuld til aldri snava. Til å hente hos skal tikkun rykla vera given inngengur og evige rykje Herra og frelsar okkara Jesu Krist. Ja, det så nekv og fjelltotta og så kan man godt se så avmarska som möjligt. Trots om ett imska, men det som är också om först, det var det här som man säger att alltså vi tar finns så mot dyra bör och tryck som vit, alltså det har vi finns, ja. Ja. Och det vi rättvisa gods och frälsar okkara Jesus Krist. Og nei og frigjør fall til marfalt. Nei og frigjør fall til marfalt og lot. Og i kunnskap om god og Herre okkara Jesus. Og alt i høyre til lov og godsøtta. Hever goddomlige måtrens er giv i okkom. Vi kunnskap noen om han, som kallar i okkom vidtord og kraftsyn. Altså, det så nek som henger opp jøy, og som høyre vid til å være at han som vi der er hos nøy. Ja. Det det som er hotig med vi har lest til her. Og ta han så kommer til 4. verset, så sier han, her vi hever han giv i okkom, inne største og dyraste og lyfte, og til fyrir at vi tøymon skulle få lot og i kontamligere natturo, da vi flutja bort og spettle i høymnon som kommer av gjernd. Her nekka veldig sjalsamt å gi snir. Det er uttalelsen som man brukar. Ja. Og jeg husker så nek om avgåan av de nørdrotten som han nevner han. Akkurat, ja. Att han avgåen så brøytant jo. Vi tok så ofta, nu må jeg gjøre hatta bedre, og jeg må gjøre hit bedre. Men her kommer vi tog som folkom, ja. Det langt og i okkom. Ja. Og skal bara släppa att
att vi honom att leva och akkurat görsten som skriver sig. Vi har det antan. Ja. Han är upptagen av kunskapen. Ikke en og hver kunnskap, men det er kunnskapen som om god og herre okkara Jesus. Jeg vet sikkert nevnt av ganske flere fra før, men et at eia en åkne av omkrosle, men eier du ikke kunnskapen om åkne, så først du ikke gjørst nyttig av åkne, ja. Og det tanken til Paulus øyla ofte, og her kommer Peter inn på samme måte ved verlegene, at han vil opplyse åkne om. Ja. Og han nevnte etter her, alt i høyre liv og godsøtte hever goddomlig måter, han sier giv åkne vi kunnskapen om han, som kallar åkne vid ordet kraftsøyne, ja. Det etter her, vi som kunnskapen som hever så av medalest og antydning, og det eisne tog jeg vi sitter her enn for en, Paul. Det kanskje så løtt som vårt. Det så gammal. Og jeg har også med det, og i tog ljøsen og løsene, at jeg kan Herren gjøre seg sjølvan, mer dørabæren og i mån og likame. Så hvor er ikke løyv om det? Akkurat, ja. Så jeg tror at det ganger hand i hand vi okkara, øynløyka vi hanna, og vi ikke 2 personer, vi en personer, eller vi en skapninger, sammen, vi øtlen hinnom løysen. Ja. Så hvor ikke løyv og hånden, som er alt i himmelig å gjøre, ja, fullføre sitt vers, av gjørende som vi sett til det. Att göra och som han långt och framan undan som han säger Filippe Raun och att han vet smojansa vet skapt och i Kristi Jesus till gåverk och så kommer det som god framan undan och lagt röjar att vi skulle leva i tajmon. Alltså det är bara för mig visst så nu var vara näka som är fullständiga god kärning av människor med og te og Janjo han fylgjer vi atlon og så ser han okkon altså og til opp til det som han vil ha okkon at jeg genka etla jeg vilja for meg så er det blivit så løs at han er en fullkomna halter atlan vi moin og løyve og i hesson løyve. Alltså hur ska han nu inte släppa att fullföra det som han säger själv i Filippe Raun att han som börjar gott verk och ska lösa fullföra det till det Jesus Krist. Det var ju spännande. Och så själv. Ja. Ja, alltså Peter han uttrycker det som är Guds vilja och i snära. Og som Guds vilje vi okkon. Og han uppmuntrar okkon. Altså, jeg følte ikke som at han revsar okkon, puskar okkon, men at han uppmuntrar okkon til at genga inn i til livet som vi langt har finnet inn i okkon. Ja. Akkurat. Ja. Og her vi uttrykker det som god verlig som han nevner i Filippe Braun, som himmeljøs og i heimen og i sånn myrske heime. Og det alltid kommer øyla godt fram til honom her. Så han sier at han tar seg etter her eisne om kunnskapen, og kunnskapen frahalt om tål og godsøtta, og godsøtta han brau kærleik til alt. Så sier han, ta i hetta finst tja tikkun og eikast, altså vekser. Lete til at tikkun ikkje standa iskjesleis eller ofruktbør, og i kunnskapen om Herre okkara, Jesus Kristus. Så man kan si at det 2 suger av somsøk. Og den første sugen det som god langt hever gjørst, da han hever givet sånn som en 4 åknøtla. Til båt for synder okkara, så synden ikke nekka trobelai langer, og så hever han givet okken andasøyn. Tui at han hever kunna rensa okkon vi blå Jesus, rensa gjørster okkara vi blå søgnuna,
så har han kunnet gjøre et sted hver og han selv kan tenke bygg. Det han gjørst vi andasøyn innan ujokkene, det den første søyan, man kan si høvesøyan og ødles ned, men hin søyan av sætjene han at God innskjer at dette her skal bli virksamt, at det fungerer ujokkene. På en måte kan man, jeg kanskje bruke det på ilad i eisen før, på en måte kan man si at det hjelper ikke så øyland negv om du ikke får en grøver eller en avvokst av ånkron, at du hever freie lidjande av gømslig ångstes. Så lenge det ligger av gømslig, så vil det være veit, men det hender ikke vitt du. Det ikke for at det vil være satt ut her til høyre heima og i måltene, at det ikke med liv i at det her turra freie. Og på samme måte det så at vi og eisene, vi kunne hava en kunnskap som lukta vi en vissa mångt av informasjon om alt det som god innskje for okken og vi okken. Men det ikke finnes det slett fra meg at det virker. Og her det akkurat lot det kommer inn i at han avheiter okkene, oppmuntrer okkene. Nettopp. Ja, det tar som at det eikast, altså. Ja. Skjønner du? Ja. Og til det tror jeg ikke stand, ikke slett et lovforfører. Men altså, og i kunnskapen om Herre og Jesus Kristus. Altså, bare at han personen alltid midteplen og i øtlån. Ja. Og sånne annet som jeg har opplevd søstene til, det at du lotar til og i to først, åpenbering av, altså sannløyken om han, og du lotar det ut til så mange. Det hever først denne sorga, merkelige reaksjon til nekvån, og så merker jeg hvordan det kommer vi mer gledest om det som jeg gledest om. Tog jeg at jeg var jeg sendet dem ut. Og jeg må være ærlig at man kan så følge det akkurat som en ferie nå for lengt, altså. Men hvis du virker som øyn, og jeg finner ikke oppgavene, og jeg som skapte ikke noen, for han herre og morstare, så kan det ikke, for at det ikke møte skarft, altså. Det er jo samme herre, og samme frelsere, alt røyt. Ja. Og vi røyt og i. Ja. Og jeg kanskje ikke har opplevd det så nek som det jo, altså. For så var det nek opptidgen vi arbeidet, særlig om sommeren. Det måtte gjøres ute som ta i vekkere være. Så kunne du jo godt føle til at nå var det nek for lyd i opptidgen vi. Han som bare gav det regn og sol og alt det der. Men så kjente jeg jo i snarbeid og man kan jo ta det regnet så nek var man også ikke først at du kjente han være her og lykkevel og han ville lære til at åttan se så mekner det ikke. Nei. Heller ikke å gjøre noe daglig nærbeid. Og eisen i hivegene at han at det daglige arbeid i seg selv og stendet ikke imåter at det kunnskapen om goda. Slett ikke. Og det kjennes det at han bor i okken, Ja. og han virker i okken, han taler i okken. Alltid. Og alle steder, ja. Ja. Så vi først har vi linte til at gjøre sånn skillene i midtelen til daglig arbeid, og så til å søke herre. Men vi så snilt innrettet. Ja, vi i okkar innre mennesker kunne søke herren med at vi gjør daglig arbeid. Nettopp, ja. Og det det ryk ut. Hvis du ikke skiljer hattar, så kommer det ofta flytta fokus i okkar egna donaskap at søke hanna. Og i stedet for å leve og i som samfellan vi han. Ja, det nettopp det som ofta gjør seg alt annet
Att vi för att lyckas som att krävja och att göra mer auto som han vill sapagera och jag. Akkurat, ja. Och hvis det är för övervägt så vet vi att vi vill köra rättare loj. Alltså det är en mat det är vara lite bostor från tog som vi där och snaj tog är nere sidan det att det är att han säger det är inte snällt upp och så äventyr vi gänga efter. Ta vi konjurade till kraft och kom här och Jesus Kristus. Då vi var egna vittner till hatig dansare. Då han fick höjer och dårt från gode färger och slog gröt ljövaje till hansara. Fra henne hatigna livet ord. Hesen är sånor moinen älskar som jag har tackat till. Och hesa rött vart av vi tar ljövaje av himlet har vi var vi honom. Inom hela fjäll. Det kom fram film i Östnet här, vi får se hans här brev. Och det första kapitlet om. Där han ska lyssända personen. Jag ska lycka nämna vitta på den här vägen. Bara så inlägg. Och i samband med den personen som han lyser. Johannes från första verset ut till första kapitlet ut till förra breven. Ett av första breven. Han sier det som vi fra opphavet, det som vi tar hørst, det som vi tar se, vi eier nokkara, det som vi sko av og henter okkara nom og vi. Og så sier han, det årlufsens vi taler om. Løyve var åpenbæra, og vi tar se det, og vi vittna og kunnskjer at det ikke løyve, hitt evige, som vær tja fægir noen, og vær åpenbær okkom. Det som vi tar se og hørst, kunnskjer vi tikkum vi. Så øysene tid kunne hava samfella vi okkom, og samfella okkar vi fægiren, og vi sån hansara, Jesus Kristus. Og dette skriver vi tikkum for at glede tikkara kan være fullkom. Det er så merkelig det att hur hesen? Alltså han presenterar han som en helt annan person än vi kunde få huxa ner. Och hvis vi så inte göra bruk av så är så ner. Isar kunde inte det och lät han fittlocken. Jag minns ta jag kom fram för mig. Att det var en sån fittling av nøgtseme. Det var en sån fittling av samman med av godsött alltså. Det var samman med nøgtseme med godsött en stor vinning. Att man sett lika som ordentliga och nejta vara till som man vara och snaj. Akkurat, ja. Och då kände jag i min lika med att det är ju han, alltså att det är han som Jökne Johannes ger mig in lite och hur bor du med? Ja, man ser att det är atler upptäckning av det samma. Det här var samma fokus atler. Ja. Och fokus av Herren Jesus. Och ta gav och vi där finns vi honom. Ja. Och allt det som kan spyrjas bort och han säger att det heter skriva vi tikkon och tar du skriva näga till en så är det du delar kunskap. Du delar det som du varst vi en annan till det som han gör här och det här är särskilt ändamål. Heter skriva vi tikkon för att glädje tikkare kan vara fullkommen. Ja. Och kvar inte fullkomna glädje. Ja. För så tar han kommer ner och han färrar två som heter att vers 6 säger vi där vi tar samfälla vi han och livet miskron så likvar vi och ger sannlagan. Men så säger han men livet vi till ljusen om och så han och ljusen om så här var vi samfälla kvar vi annan och blev Jesus här såna hans rönsak för alla sin. Alltså hur hänger det till samman?
Jo, liv i ljøsnen, og så han i ljøsnen, så har vi samfunnet vi øtline. Og ble Jesus her, så når han så rønsa med fra alle kjent, altså. Nu det virksamt. Og nu slipper jeg ikke fra meg alt. Som annars vil tråka sig fra meg. Ja. Jeg var holdt den, va? Og jeg helt av er så understandande, og i samband vi hadde her chapetere, som han tåsar om, va? Og som vi løs om. Så her stender det her, bare for å tenke en samandråta, og i det første kapitlet, og i 17 brevene, va? Og da sier han her nere, han nevner om at det var ditt ikke etter, så. Hva verset det? Det var, ja. Han er til vers 9, ja. Ja, les det da. Han er ikke hever hetta, blinder, stutsikter. Han har glemt rensandene fra henne gamle syndonsøynen. Ja, akkurat det her. Ja. Altså, du har glemt det vers som Jesus gjør det for det, som tok bort alle sin tøyna, og alle sin tøymsins. At det må være øyelt å gløyme det. Men hvis vi skulle fungere som teg, og vi sier å kunne være. Det ligger øyland jeg ui akkurat snær, Paul. Øyland jeg? Ja, det ligger så medland jeg ui tøy at det er livet og tilvitandene om at min synd er firegiven. Ja. At hon er altså rent som det stryker ut da. Akkurat. Det gjør et helt annet perspektiv i mitt liv. Og ikke bare i samband med meg selv, men eisne og i min samskifte og samfella vi andre mennesker. Ja. Så har jeg glemt rensene fra min egne synden, så kan det bli så reelle krevjende i syndene til øren. Akkurat. Forlangt at teislever er rødt, da. Det var alt det som jeg tenkte på. Ja. At tablerna kritisker mot øren. Kynisker. Og kynisker, og til noe som skapene og et avtrykt, og et avtrykk av verden rundt om det, som kjøtt for at avtuka akkurat hvor du erst. Du kan ikke fjæla hvor du erst. Og at det var det forskjellende gjør det. Og jeg husker ofte om evangeliene til Jesus tok seg av søgnen, lærersvøgnen. At det må ha vært et øyelig arbeid til hånden, at arbeid vi tar imot ut til gamle mennesker. Du tar vårt ikke kommet på skjort til gamle mennesker. Nei. Og han arbeidet vidt dem en så metallig vekkerne også. Og bare til å huske om Jota som svøykene. Hva sier han vi igjen til han? Kommer og svøyker han? Altså, det er så grøybande. Jotas, svøyker du mennesker sånn ved en kosse? Ja, og bare en av spørste av viner. Og viner. Hvor er du kommet her? Og hvor er du kommet her? Altså Jesus ble verant den samme i for Jotas. Akkurat så. Det er øyelig godt at huske om og minnes til, begge i samband med ens egna liv, men så sannelig eist i samband med andre mennesker. Det er standande, altså. Han kommer her og er ved og finner noen kroner i takket høyter. Fyrir han svitser han, og så gjør han det. Og hva var det første han gjør til at han har sett her, at han er i svitser. Hvordan stendt om blåa? Han er svitser sækløst blå. Sækløst blå, ja. Sækløst blå. Og til sækløst blå, som rønner jeg også for alle sin. Og for å kaste jeg seg tjett og silverpenningene her fra seg. Altså, hoksa det bare til. Hvordan ringte han hei da?
är så gripen av dem och mannen som utidentitet som tar långt att vara profetera framan undan skuld till hända. Det är alltid det så gripande att läsa att vi det minns innanför när Kara Kjellnes han där jag var kom natten nerifrån. Och han har ju upplevt det att Herren kom så nära. Och som jag förstår så har han inte alltid det som han tar åt det han kom hem att. Så säger han i en vittnesbörd att det var akkurat firmer som är upplevt det att en väldigt många av människor stod och röpte krossfäst han. Och så var det en som röpte så öliga härst att han ville med. Väntar man av så är det bort in mot egna andligt. Jag röpte här alltså. Och att det är nettopp det jag känner. Och tog var han så glad över att han var kommit till trygg för Jesus. Ja. Han var sin bästa vän. Ja. Men det var ju där vi var en fortsatt där att sen Rambraun och Femma. Ja. Det var så satt vi han. Ja. Men det är att vara alltså att uppdaga det att han häver en fullkomnan kärlek till oss. Man kan säga lika mycket kvärt så är det. Kvärt vi det har hux och just och hur länge vi det har fallit och bort från honom. Så att känna till att hans kärlek och omsorgen är akkurat den samma. Ja, det ser runt på. Ja, det är virkelig vad signar det. Och det är det som helder oss upp i här i livet någon nästan. Ja. Det är att rensa sig själva. Det kommer inte längt vi. Nej. Och i allt det här är östen så verkost. Ta Peter säger att här nere i 12 verset. Och i 17 breven kapitel 8. Ja. Han säger, jag kom till allt jag minna att jag kunde ha hetta. Det var till vita da. Og og grundfast og i sannløykanon som tja tekko ner. Altså grundfast og i sannløykanon som tja tekko ner. Altså, det er alltid dobbelt, altså. Ja. Og det er ikke bare til å være grundfast og i sannløykanon, så han var. Og jeg synes ikke det var rett av vese at det kom i anmenning, så langt som er i hes som kjalte, og hva det er verkost. Så langt som er i mun og lika med her. Jeg vet jo at det brottlige skal fære ur kjalte munnen, som også herre i okkara Jesus Kristus lät meg vita. Så sier han, og jeg skal gjøre meg omærke, for jeg tid øysene, etter at jeg færen bostor, alltid kunne minnes dette. Da sier han på et åren at det var ikke snilt oppvokst i eventyr. Han tjekk etter. Nei, akkurat. Ja. Ja. Peter er en ekkelig avhåverd personer. Det er bare så øyne nekker mater, så er han kanskje tannet at han ødler som minner mest om oss, de fleste av oss. Ja. Da vi leser om han og i evangelien og så leser prøvene til næsten, ja. Det er ekkelig avhåverd der da. Man hever kanskje lindet til å halte til at disse her apostlene, og tar det kanskje særlig Peter vil legge mest til, at det er genga beint fram og i sin liv, ja. Men det er ikke verileggen at det har ikke utsvingt gjørst, da. Og her hokser jo Peter, og han kommer her til Antiokia, jeg gleder sammen vi ødlund hetninger kristne som er her, ja. Som jeg også har sagt, han messianske hetningen. Og han gleds virkelig seg vidt ham, så jeg opplever at evangeliet hever kraftene, ikke bare til jødene, men eisen til alle mennesker. Ja? Og så kom jeg her fra Jakob og forstyrre alt. Da. Tror jeg at de har ikke sett,
tar ikke sett det fotla evangeliet, og gjør nekmar skia en gang. Nu kommer her og krever at ja, men hetningene tar hatt til ikke hvis ikke her blev omskårende og livet etter Moselova. Og ta ble Peter Benchen. Så her han gjør et utsving. Det er ikke i omorale som så at han svinger ut da, men det på en måte kanskje oppåt alvorligere, ja. Tog at nå av menneskeøtta, så leder han så hjertet atter fyra valsikna av mennesker som at man sammen vid til daglig. Da. Og ta det Paulus setter et honom, og øyla djarver her, og forklarer bei hon og ætlen hinnon at, ja, men, jeg må ikke bytja til gamle oppater, til som fører futjenskapen visser mellom mennesker. Da. Men jeg må liva ui hesar nøyene, og hvis rettvisene som han hever vunnet, for jeg sier det har stått på tammatene, men her gjør det Peter et øyelt utsvinka, og jeg halte at, ja, ikke her, og han, men han kommer inn av kostene, til bedre. Ja. Men bare tanken, du vil ofte hodla gjøre Peter til en øyelt opphevjum. Han var en vanlig menneske som vil alle andre, og kunne gjøre etter for mennesker og sånt. Og så ble han altså utstittlet av Paulus, og så kunne det være en naturlig reaksjon, at han ble så fornærmet av Paulus, at han ikke ville ha handamannen å gjøre. Han hever ikke bare, han enda skriver det så, at det 2018 kan leses om det. Men så sier han her, og nå hopper jeg sin drøysene her, brav noen her, han sier her at i vers 15, i 3 kapitlet, han sier, «Rokne lengt med herre okkar for frelse. Hette til han som elskar i bror okkar Paulus, hever skriva tikkon etter visdommen, og i hånden given.» Og så sier han videre om det. Men til viser klart og tydelig til at Peter tok seg her, altså, til å være så en regulær anmenning, og i strengt enn da eisene, fra Paulus, men Peter tok det, til han kallet han for en elsker en bror. Hette det som elsker en bror, og Paulus skriver til han etter visdommen, og i hånden given, og så leder han faktisk opp for at han kanskje ikke helt skiler Paulus sjølver, så han legger seg til at det gjør han eisen i ødlom brøven, så han i teimen taler om dette, og i teimen et og annet som torsført å skilja, og som inn i ålærd og avfeste utlegger skreift, sier han. Så han innrømmer til at han kanskje hever sinter, han synes sverst vi at fæta, altså jeg sier, vuttene av evangeliene. Så det som Paulus fer, han bultrar fram, vi nøyen, ja. Og rettestjernsten. Det er jo også om et her, og det kom til med natten nå. Det er her som stender i 3 kapittel ut i 4 brevnen, og vet vi, jeg atler at fære inn i dette, men valgte helt rett her, så jeg her, sier han ut i 4 brevnen 3 kapittel, at han sier vi kvinnerne, han sier som løs til koner, vi tykker ikke om mannen undergivende for at enda tøyr, og ikke vil jakte året, kunne være vunnet 8 år vi for koner søgna. Og så sier han, ta etter suttja røyne i apor tikkere og gjøttere. Ta i, altså, jeg leste akkurat som til han som opplevde det til Jøkten sitt egen kone. Ja, du nevnte det. Så det stender ikke at han er akkurat kone i evangelien, men han har tjent varme år. Så måtte han ha en kone, ikke sant? Og så sier han akkurat øyelig av verkost, at prøye tikkere være ikke til utvortes, og flatter og avholdt konstas eller klæge, men dolta menneska hjertans vin og spek for å stille anta. Jeg får gangelig prøye som god i ekkelig at øyre var. Og således var det også dine høyde kvinner og i forum brøtte seg til å sette vevnsynene til god og vevnsynene ekkelig mannen og undergivende. Altså det er så vekkert brått og i 4 brevene at jeg har lintet til at han ikke hatt kunnet
skriva att åt han hade upplevt sin egen kon och vara således. Nej, det är möjligt, ja. Nej, det är bara något som är så. Jo. Men att det bara så verkort att det som skriften säger bönlös i samband med konar att således värda ju också när höjliga kvinnor i forum till sig och så kommer det till tär och sätt och vänsyna till god. Ja. Att det ständer fram. Ja. Och han som sitter vänsyna till god. Det kan alltså jag har allt mot lojt från efter det ner. Och i en öron får jag en annan förstand på en mat. Jag känner att jag ska lycka nämna det. Tär och i sätt och vänsyna till god. Og vær og så noen egn og mann og undergivnar. Og jeg har ikke til bare, men til øyla tøytninger vi mykje av vit og myndeløyken og undergiven, til av vit og undergiven, Guds løst, og gjøtlån. Ikke bare og Jesun. Til verre at kom ringt til oss, til nek tås om det som om at en kona skal og alt det her. Som jo ikke så løs. Nei, han som sitter ved hans unna god. Han som han øyre vera i middelen folk. Ja, jeg halte det store løndamål i Øyesen her, til her som han gjør månen i middelen til utvarstes, og så til innvendt, ja. Da han sier at politikker vil ikke utvarst flatter og avhangt godstas eller klei, og i og for seg så kunne det akkurat det samme være sagt om menn, sjalt om vi kanskje skrenka så nei, det kan ikke menn, vi godring og alle møvne og sårene. Men det kan være sånn noe annet ut i ytra, men så sier han, en mån til ytra, så det dolta menneska hjertans, vi hinner spekføre og stilla anta, og for gangelige prøye som god til ekla døravast. Her viser han atter til ta nutja skapningen, som vi heila i andanon given okkom, og som bor i okkom. Ja, det. Og han sier uverlagan til at ta ui, han tek så kvinner fram her, ta ui vit at liva ui heson, at det det som verlig her som viser her i livet. Det ikke alt det ytra, biler, eller hus, eller hva det skal være, han nevner her, han får så øyla detaljer ved flatten og sånt, men det ligger alt det ytra, som vi som mennesker, på en måte naturlig å si, kanskje, så øyla opptidende av, og kanskje særlig som yngre, vi suttja verlig døptene og i tog som dette her overgangelige prøya, som dette evige som bor i okkom. Ta og vi heva til, altså, han teker mennar på her eisen til han sier, sommerleis tid menn. Ja. Sommerleis tid menn. Ja. Livet vet jeg sammen med konen tykkere, men altså sommerleis til å si at alt det som han sagt om kvinnorna her, til for jeg sier det på tammaten, til pinter han eisen på mennene, da. Ja. Så han sier sommerleis tid mennene. Ja. At det akkurat det som jeg også om man nevner. Ja. At livet vet sammen vi konotikkere som i noen vøykar og ilete. Og høyre til vet at her vi og arvingar til nøye løsens. Til hele løven. Ja. Det også jeg lot i nøye løsens. Fyrir bønner tikkere skulle ikke være hindret. Og så søgnes vi alt samsinn, samløyende, elsker brøverner, være miskonsom, mjuk. Og lønne ikke ilt for ilt, eller ha for jo ha. Da vi tvørste møte sikne, tog til våre til kattla til at de skulle arva sikning. Ja. Altså, du kommer inn og jeg sa det, og jeg sa rom her, du vil be av vår, altså. Og etter ikke smavis rom av færre inn og i. Og oppleva seg av en form av en akkurat så løy som skriften her sier vi skulle være
vi har det antans virskan. Ja. Ja. Det är akkurat det. Og jeg sutjer stadvekkende her oppmuntrande tånen og i tjåna. Alla tøyna. Kjalt man blir sin kontanter eisne, men til for å lysa månen og middelen, tar jeg vil ikke hava etta, og tar jeg vil hava det. Og verlagt jo tann om från enkelte avgång på, at det ikke for at det er dulda mennesker hjertens, etla ta nødje skapningen, etla heila i anden ui okkon, Kristus liv ui okkon, så hadde vi ongan som helst møvelega til at tiloknokne til og lade det bli en aktiv part av okra livet. Tog at de naturlige mennesker eier ikke til. Nei. Vi kunne være født imesk, vi imesk gen og fyrtål og alt det der, men det er ikke det snur seg om. Det snur seg om dette her nødja mennesker som giv okkom vi trunni av Jesus Kristus og vi heila i andan. Og det er virksamt, det er ikke bare teori. Det er ikke bare noen gode tankar som vi skal røyne at strøyast vi og strevast vi har kommet inn og ja. Men det er lov som giv i okkom. Han løser det så avmøtelig vel. Og sen det langt nedi her i vers 12 og det er stod jeg lese alt, men tog eie herren ser iver hin og rattvis og øyre hans er venn til bøn torra, men også herren ser imot tøym som Gerill. Og så spyr han en spørning, og kvøret han og kan gjøre til kanilt om tid røyen for gjennom gåva. Og skuldet tid nå ligger for rattvis skuld, til sjæl. Her vi ångan øtta for tøymon, og vi ikke rad. Når jeg halte herren Kristus og gjør som tikkere, og vi alltid røyer av verja tikkum for øyn og kvarjon, og vi krever tikkum til råkskap for vevnene, som oi tikkum tau vi spek for det, og øtta, og vi gav samvisk. Altså, det er bare så underfullt, at det kan ikke sies bedre enn året sida kjolt. Det er Jesus i året sida kjolt, så er det han som sier til Jøkken Peter, eller Johannes, eller kvann. Ja. Paulus, ja. Det er okkar samføring. Ja, det er ut fra så samme åren. Og det sier det selv. Og da Jesus sier til at om årene ikke ser, hva det var, så sier han til nå glemte jeg til verset. Det er han sier om at det er bare allianten som kan. Ja. At det her årene jeg taler til dere ante og lov, var det det også om? Akkurat, ja. Årene som jeg har talet til ante og lov. Ja. Det er ikke noe annet nåt. Nei. Tog vi så nu varst du inne i her første i hans breva, og han sier at det første verset her, godt lese om han sier, det som vi fra opphavet, det som vi har hørst, det som vi ser vi egen okkara, det som vi sko av, og henter okkara noe med vi, det år løsens vi taler om. Og vi vet at fra hans evangelium, og i opphavet hver året, og året var så godt, og året var godt, og så sier han langt nedi her, at året var holdt, blev holdt, og tog bostad mittel menneskene, men eller bygg for mittel menneskene, og det som Peter og alle henne ute på, at dette her året, som han nevner her, Johannes, at du kan næsta vitta. Hvor? Jo, tog at dette året uiklart av likkamma, og til det som mener vi okkon eisne. Ja. At året fer til innpass ui okkara likkamma, at det gjør gåverska. Ja. Begge vi hånden, men eisne vi til holdninger som vi har i for øre menneskene. Det er bare en så underfull løsning av en person som kan få sånn inn og gjøre likam som han. Ja, det er det. Men alltid at han vil ikke bare få det livet vi til seg selv, så tok han det gjort en noen skapning. Med hjertelen og i, altså. Ja. Og så samtidig ble det innehalt i okkara likam. Ja, gjørst nokkara, så. Ja.
Så det är så helt understandande underfullt. Det är akkurat som firma som om att han spyr och kompent. Ja. Kan jag släppa bruka tvitt likam till att röka ut till för människor som är i nej till det inte känner mig. Ja. Nettopp, ja. Kan jag släppa alltså? Det Ja, är kan man inte. säga. Ja. Jag huxar om att det här. Ja. Det kom till mig i början av sändningen här. Jag nämnde det här vi att Herren vi i akkurat dagliga arbeid i eisne, ja. Ja. Og han visste bare være vi i tog i eisne. Og det er ikke hinter for at vi tar fellesskapen vi har og kjenne hans nøye innan ui okkona. Og jeg husker om Salm 122 her, og her sier at sanger og hat vi affærer noen etter Salomo. Så sier han, bytjer ikke Herren huset, så arbeider her til ånytte som bytjer etøy. Væra ikke Herren stegen, så værer vakteren til ånytte. Og hatta kan man så sia at det ikke lykka mykje hva vi gjør, men at vi har Herren vi uitøy, og at vi vi uitøy som Herren gjør. Men det som særlig kom til meg, det var etter neste verset her, at ikke betar at vi får tullje opp, og sent nyer, eta sleipebrei, og så sier han, alt slukt gjør han vinesøynon, medan han svever, og jeg halte det var kjær, hvis jeg hadde det året fremme, så sier jeg, det mest faktisk eisen til at alt slukt gjør han vinesøynon, medan han kviler. Det vil si at vi i akkurat daglige verste, det som vi kanskje har hva å si til det verslige parsten av oss, men det er bare den ytre parsten av oss, verleggene. Her er vi ute i eisene. Sannelig er han til. Men det er at vi kviler i håndene. Vi kviler ut i at selv til at daglig arbeid som gjør ikke bare noe tilvilt en gang, selv om vi kanskje alltid husker om det, men at det er en parst av oss atlan for mitt liv. Ja. Og du har haft et lengt liv som malare, altså du arbeider vid en håndton. Ja. Og han har sikning vi ute, ja. Det var en så utrolig drivkraft og i lika nå, som han selv gav meg. Ja. Men nu det han kraften til stiger. Nei. Og tog gjør man linte til kanskje vekna til at man opplever han at det er en nærre at man kultur, altså. Og kan gjøre til at han ber jo ferdig av vilje og virke at det gav av vilje søgnene, som Philip Bra 2.13 sier. At du linte til at sammen ber vi det som vi færre, men du har ikke rett til å gjøre det. Nei, det er det kom til. Du har vært kanskje Herren fikk det meste. Jeg skal ikke si at det meste, men kanskje han fikk det meste ta på seg om min liv enn han fer nå. Men hvor han snakker også om etter her at kasta breit ut av vattnet og hvordan det sier? Du skal få det atter om så langt tog i gang. Ja. Han sier at han snakker om etter bare parstar vil jeg gå over. Ja. Tralkarna. Ja. Hvordan gjør det? Jeg skal finne det, ja. Etla bare parstar vil jeg gå over. Ja, etla bare parstar vil jeg gå over. Ja. Vi tar så ofte siteret det samme før. Ja, han sier her, og i predikaren 11, at han sier, så sa tøtt om morgenen, og let ikke håndene kvile ta i løye mot kvølte. Så du veist ikke hva du fyrir lukkast, hetta, etla hit, etla bare parstar vera gåur. Ja, akkurat det mener vi. Altså, tar man nu vil oppleve det fyrra, og du er lengt inn i ute 17. Ja. Så måste du vara att tillägna där att jag har uttryckt att så har satt oss morgon och lätt sånt att kvilla att det lyra kvalitet. Alltså det heter mantomren, mantomren och nu är allt det domren. Kvalitet kommer, ja. Kvalitet kommer i liven, va? Men ver lyck ojen och i bavon, så du varst inte
hva for å lukkast, at det her, som du nu var i et eller annet, hit, Det fyrra. Du varst ikke hva for å lukkast hetta, eller hit, eller om bare parster vil jeg gjøre. Det har vi menka også om, men omgatt det som det. Nei. Det er nå i grunden tjenesten lagt av et annet bår. Altså, det kører et røren. Virkjøtten som er minst lykka neiver som det fyrra. Ja. Men jeg tykker bare i parter lukkast, ta i herren vi i versen. Det lykka mykje. Ta han bygger huset, eller ta han vekker. Ja, men det er veldig viktig at vi gjør noe grøyt. Sjálver, så at det kan være avvirskende akkurat syskjen. Akkurat. I herren. Ja. At de øysten for å sutja. Ja. Ja, kan det være så løys, da man på det raskeste i løyven, og kan det fortsette at man elendig og gammal, og så nek sier han ikke dove til, Ja. men du dove til så nek som er godspatt, så er hun metallig nek, altså. Som är då att säga i skriften då. Ja. Jag husker stadig om den salmen här Paul, han är nog så kjølsamt uppbyggd, men han har sannligen en mening, ja. Ta han först säger att här om att bygga i herren hus och så vidare, och så inte betar att det var till så allt slikt gärna vinner mina sväver, så säger han, "Baden är gåva herrans. Livsfrukt är lön." Och att det här är sagt och det tymliga. Men jeg tror ikke han mener vi andalige løsfrukt. Det er at mennesker i jøkken til løs som vil livet ur ungdom og alle veien opp, eller enda at man kommer inn ute i gåen aldre, men at Herren er ute og tog gjør til en løsfrukt, en andalige løsfrukt, hver mennesker har finnet et nytt liv, og har finnet det ikke bedre tog at tøyn tjänast av er. Ja. Og gjør det til at her var vi ute, og så gjør han lysfrukt. Vi brukar det øyelig ofte, og det er sjående estimant vi at det er okkur egne bøten, at det er lønna. Jeg har jo enda vist den sørste og Jesu. 17 brev og kapittel 8 fra vers 16. Det stender i vers 18, du ikke vil ha snilt oppvoksa även til vi gynke etter. Ta i vid kunngjøre til kraft og komme herre akra Jesus Krist. Da i vid var egna vittne til hatiknansere. Ta i han fikk høyre og dård fra gode fjæger, og stod rødt ljøvei til hansere fra en hatiknalig dård. Hesten er sånn om vågen, en elskar som vi har tokka til. Hesa rødt, hørte vi ljøva av himle, da vi var vi hon og den høylige fjall. Og så kommer det til så mye møyre stafest her har vi et profetisk åre, som tidligere vel, og at akta etter, og så etter ljøse og skoiner av myskons sted, inntil lyser av det, og morgenskjøtten ryser i hjørsten tikkere. Og først og fremst må vi vite til at ikke profetår i skriften er givet legna tøying. Altså, jeg har ikke løyve til det. At gjøre meg mot egna. Tøy aldri neka profeter kommer fram av vilja menneska. Da drivner av høyde antan til av og høyler i menneskos. Vi må si om dette stikk i skriftene. At dette er en underfull av avverskan og enda nødja skapningen som er røy med. Ja. Det avverskar han veldig sterkt. Tog er at han lyser at det er akt etter en svar av myskon steg vid akt etter ljøsen. Jeg vet han nå hvis jeg kan ikke og ljøse og knapt jeg ble mist, så finner jeg ikke ut. For jeg kunne ikke klare det vel, men ikke langt. Er jo en tilstand i her, at det er så nøye til å være religiøs. Det skal alle finne være religiøs. Og jeg trykker til Herren som vil leve med,
Jag lever ljusen och en sann är ljusen. Så som Johannes säger det. Mm. Så är det väldigt tacksam för livet. Och jag vill gärna gänga ontan vid häsen. Det är så kött att man inte gör det. Det här blir gammal. Man bara inte tänka den själv om lika med fer och allt funar. Så är det en underfull tillstånd att öja som gammal. Mm. Då han säger till här i 17 Korintbrev som jag har nämnt, 4:16, att han är han första kapitlet så nämner han det till att vi missar inte möte, men tar han kommer till altaren så säger han, vi missar tog inte möte, säger han. Om så utvarsmänniskor gånger till grund där, så ändrar nutjast av invarsens människor därför dig. Du trångt åkara, alltså gänga till grund där, viskar åkna större och större iveflå, vi fytling av dård, vi tar inte det könliga för eia, men det okönliga. Det könliga tøymelet, men det okönliga rävet. Ja. Alltså det okönliga är alltid det som det griver att han några människa. Dulta människa hjärtans. Ja, det är omätliga verkliga människa hjärtans. Så det är omätliga rukta vara en tryggvante, ja. Omätliga rukta kunna sova ut till annor. Bäge när och fjär. Det är året som vi nu sitter vid. Och ösnen det som är dagliga ger av Facebook. Ja. Jag lägger mig efter att lägga ett av lustens år ut som människor kunde komma till trygg och människor kunde vara uppbyggt och hålla oss till trygg så inne. Så det var det som la mig det hjärsta att säga. Ja. Ska du lägga någon bön där, Paul? Ja, det här gör vi. Pröjsa det här. Tack för så kära som skulle få kilo på detta som vi har sagt. Så att det kan sändas. Tack för det. Jag vet att inte alls inte kunna just ett arbete utan dig. Och Herre, låta vara till siktning för allt som höjra och sucha. Det ber vi dig om och tack för din underfulla nöje. Och tack för det här. Jag skall om förlökande färra. Så ständer to vid ett år. Och ska göra det lycka till lussen sista det. Till vi sucha till har med ordene. Och vara satt här i alla rävar. Amen. Amen. Så hesen parten av hjärstamal kommet enda, og vi får takka for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av ljøvnen, Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parter av hjärstamal som her var verre, det kan du finne av YouTube om du leiter av Iktus Sjønvarsp. Hesen parten, han kommer eisner å lagt det her, og han kommer eisner å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en annen fer, tusen takk for hesfer.